Hei sammen, mitt navn er Mikael, og i dag er det en omvisning av leiligheten til meg og Mathias. Men, hei du, kom inn. Så da, det her er da leiligheten til meg og Mathias. Det du kommer inn til først er da et skoskap med sko da, og en av de to plantene vi har på i huset vårt, og et, ja, et random ting egentlig. Der vi har pengebøker og nøkler og sånn. Så ja, vi har også et høyt speil, eller et stort speil, som blir som regel et outfit-speil. Som er, ja, er ganske kjekt å ha i når man skal klære på seg og sånn. Det rommet vi kommer til først er da et kott, som vi har ganske mye rart innpå, så vi trenger egentlig ikke å gå innpå her. Så det er liksom, ja, nok med det. Så kommer vi da til knaggene, eller knaggene mine i hvert fall, og så har vi knaggene til Mathias litt lenger bort her. Rommet nummer to, det er badet vårt, som er, ja, ikke det aller største, men det har vask, do, dusj og vaskemaskin. Og ja, så det dug, for å si det sånn. Så rett over badet så har vi rommet mitt, som er der vi har setupet mitt, og der jeg søv. Så har vi klær og sånn der da. Så det er bare et generelt rom da. Og så videre har vi da en kommode der vi har veldig mye rart oppi. Vi trenger ikke å gå gjennom det fordi det er veldig mye rart oppi. Og de tre eneste stearinlysene utenom duftlysene til meg og Mathias. Så det er eneste tre stearinlysene vi har i leiligheten. Som vi egentlig ikke kan tenne fordi brannvarsleren går når vi tenner. Så kommer vi over til rommet til Mathias. Der han har klærne sine, kontoret sitt og senga si da. I tillegg så har han et keyboard der han spiller piano på. Bak døra. Videre så kommer vi jo til det siste rommet vi har i leiligheten. Det største også. Der vi har stue og kjøkken da, som en åpen løsning. Som ja, det er en stue og et kjøkken. Det er jo det som er på sofa, TV, lyd, Apple TV, ditten og datten. Som er der. Så ja, så videre har vi jo litt oppbevaring og resten av kjøkkenet da, generelt. Ja, videre så har vi det spisebordet vårt, som vi har brukt en gang. Og det er da vi spist frokost en gang. Eller så sitter vi bare i sofaen. Så vi har en fin-ish utsikt. Som ja, med et klesstativ under som vi har litt klær på fra nå. Så mye mer på stua var det jo egentlig ikke. Og generelt egentlig ikke så mye mer, det var jo da leiligheten vår. Hvis du har andre spørsmål om leiligheten, så legg igjen det i kommentarfeltet, så skal jeg svare på, ja, svare best mulig. Så håper du likte videoen. Hvis du har gjort det, så setter jeg utrolig stor pris på trykket. Like på videoen og abonner på kanalen din. Sjekk ut Mathias i beskrivelsen, så skal jeg se en video. Det her var Mika. Ha det bra.